Ja da. New York, New York greit nok det, men for en fest det kommer til å bli her I studio I Nydalen. Nydalen, velkommen til Storband og musikalkveld I Stjernekamp! Og hvem skal gi det ekstra løftet, den ekstra storheten som denne kvelden fortjener? Jo, selveste kringkastingsorkestret under ledelse av selveste Jens Wendelboe! Ja. For en gjeng! Helt nydelig. Nydelig folk. Kveldens første sjanger storband, og her ser vi dem, storband-croonere og croonerinner, som skal tolke klassikere som Can't Take My Eyes Off You og The Lady Is A Tramp. Gi dem en applaus!